Hallo Luken! Hjertelig velkommen til en ny episode med F1 280 Career Mode. Vi befinner oss nå på Circuit of the Americas for USAs Grand Prix. Det er altså bare 4 løp igjen, og jeg ligger bare 13 poeng bak Lewis Hamilton. Så min hovedfokus i de 4 siste løpene er å slå Hamilton. Og resten av gjengen da. Nå har jeg Icewearen og Entryshowearen bestått kvalitetskontrollen, så det er greit det. Mercedes. And they think your attitude and results might be a good fit for their team. We can talk to them at our next contract review if you're interested. Let's see what kind of offer they can put on the table. Ah, if Mercedes er interessert i meg? Nei, det. Mercedes ligger på tredjeplass når det gjelder week of performance. Det er Red Bull som er på toppen her. Skal vi se. Disse to her har bestått, men jeg må tenke på MGUH. Det fikk jeg ikke råd til i forrige løp, men forrige runde. Men jeg skal bare prøve, å kjøpe en ny oppgradering. Alright, da er det bare å kjøre på med hit-trening og kvalifisering, så vi ses etterpå. What fantastic enthusiasm we have for Formula 1 here in the United States of America. And it's an enthusiasm born from generations of memorable Grand Prix racing. Bruce McLaren took his maiden victory at Sebring way back in 1959, and John Watson's 1983 victory at Long Beach, well, that still holds the record for the lowest ever starting position for a race winner. With me today, of course, is Anthony Davidson. Let's talk about Robinson. Looks like they've got a tough race in store today as grid penalties from changing power unit components has forced them further down the field. Everyone has to deal with penalties or reliability issues from time to time throughout their career. You just have to suck up the pain and get on with the job at hand. Today isn't about performing a miracle to put the car back where it should be. It's about effective damage limitation. Well then, after an exciting qualifying session yesterday, let's take a look at how the cars line up. Daniel Ricciardo starts from pole position today, and it's Lewis Hamilton alongside. Looking down the rest of the grid, we have Raikkonen, Vettel, Valtteri Bottas, and Hülkenberg, Magnussen, Sainz, Robinson, they've taken a grid penalty, and Charles Leclerc, Ocon, Van Dorn, Lance Stroll, and Hartley, Ericsson, Alonso, Sergei Sorokin, and Pierre Gasly. Grosjean and Sergio Perez rounds off the grid. And now it's time to head down to the track. Ja, det er litt sikkert på hvorfor jeg starter lenger bak enn forventet. Det er fordi at jeg måtte bytte en motordel til en ny, men da må jeg ta en gistraff. Og jeg hamner faktisk i din startposisjon. Så, da er det bare å prøve så godt jeg kan. Det er å starte med ultrasoft, og så avslutter jeg med supersoft. Så, nå gjelder det bare å klatre opp så høyt som overhovedet mulig. Og så prøve å slå Hamilton og Vettel. Det er de to som jeg prøver å fokusere på. Prøve å slå. Ok, da setter vi i gang. Da er vi klar for USAs Grand Prix på Circuit of the Americas. Der er det i gang. Jeg fikk en veldig bedre start enn Carlos Sainz. Nå skal jeg prøve å snike meg inn på inneren, inn i første svingen opp på denne bakken her. Det er mye plasser her. Åh, jeg kommer så vidt forbi Hamilton mot Vettel. Jeg kommer på tredje plass, rett bak Raikkonen. Yes, yes. Det er veldig greit å være på innsiden av den første svingen, for da kan du tjene masse plasseringer. Gjennom S-svingene. Og det er sånn, der kutter jeg litt for mye. Ok,
Ok, Daniel ligger nå i ledelsen. Inn i den tredje sektor. Der er det kompliserte svinger i et sånt såkalt stadionområde. Det er mye folk her. Å, kom igjen, kom igjen. Jeg må komme forbi Rakenen, så jeg får kjempe mot Hamilton. Ok, send på Rich. Sånn, nå har jeg overtaket her. Det som jeg kan prøve å forsvare seg. Jeg har den på innert. Den bare bimser litt senere. Nesten er midten, men ikke helt. Ikke helt. Nå er jeg rett bak ham. Jeg kan ikke øve på bikjøringer i denne S-svingene. Det er alt for risky. Jeg får bare vente til restriktningen. Det er lengste restriktninga, og så bare prøve å kjøre på. Det går ikke å bruke det resten i de to første rundene, altså. Den aktiveres etter runde nummer 3. Jeg har den i dagsuke, Ja, så er jeg på inneren her. Sånn, ja. Haha, enda kommer jeg forbi Hamilton. Og så har vi Daniel som ligger i ledelse. Så la oss se om jeg kan klare å slå ham. Han ligger jo ikke så langt bak på sammendraget, altså. Så jeg må passe på han også. Jeg nærmer meg Daniel. Ja, reisen på overtake. Blåser alt for langt, alt for mye. Han låser opp hjulene ganske mye. Og jeg klarte å ta den på inneren. Oi. Wow, det er klart å komme forbi. Og er oppe i ledelse. Okay, some information on Raikkonen. They've got a serious car issue. Looks like they're retiring. Yeah. Kimi Räikkönen er ute av løpet. Da har jeg, nå har jeg en bekymring mindre. Bekymring, ja. Du, se på avstanden mellom Daniel og Hamilton det er da. Herregud, Red Bull er OP i Texas. Herregud. Vi er helt overlegne. Så kanskje, hvis jeg blir verdensmester, og så får vi, ja. Jeg er veldig spent på hvordan konstruktørselskapet blir også, hvis jeg og Daniel er skikkelig OP. Vi får se. Nå gjenstår det 4 løp igjen. Jeg skal bare fullføre dette her, så er det bare 3 igjen. Box this lap, please. Nå er det på tide å kjøre inn og bytte til Supersoft. Og der ser jeg også baki der at Hamilton også er inne til poet. Men jeg er ferdig før han skal begynne, egentlig. Ok, Daniel tar over ledelsen. Han skal også inn. Nå er det bare å gi full gass, og så er det trafikk. Så her må jeg ta det med ro her. Ja da. Jeg er rett foran Ocon, og så har vi Van Dorn foran meg.
det bra. Og så er det de to de nå fører det da. Skal jeg ta Hulkenberg også? Nei, jeg tror ikke det. Nei, jeg bare venter. Jeg tror ikke det er så nødvendig å riske da, for at de andre kjører på Ultrasoft. De har ikke vært inne enda. Nei, Daniel inne. Jeg må prøve å... kom flytt deg litt da, Hulkenberg! Det er jo sånn at jeg taper tid! Ok, han kjører inn. Flott. Ok, der er Daniel. Han er på vei ut nå. Hvor er du? Der er du, Daniel! Ja, han kom ut før meg, altså. Men han har på... han har ikke ordentlig temperatur på dekkene sine, så... så jeg kommer til å kjøre forbi han i DR-zonen. Men... jeg ligger på fjerdeplass. Ok, det er Vettel som leder, og så er det en... det ser ut som en... Haas-bil. Det blir ikke på tredje. Nei, på andre miljø. Ja, det er Magnussen som ligger på andre plass. Han har jo... han har ikke vært inne enda. Der kjører han inn. Og Vettel er også inne. Ok, nå har jeg muligheten til å bruke DRS-en. Og mot, mot Daniel. Nå er vi begge to på toppen igjen. Kom igjen. Nei, jeg tar ikke sjansen. Jeg bare venter på neste. Ok. Da kjører jeg forbi den da, Daniel. Ha det bra. Ok, det er 7 runder igjen. Alright, dette går jo veldig fint dette her. Jeg får kjøre inn til en ny seier her på USA's Grand Prix. Og det blir dobbelt Red Bull på toppen. Det betyr 43 poeng til Red Bull-teamet. Yeehaw! Absolutely fantastic. It's a brilliant result. Well done. A great win then for the Red Bull team today. And Anthony Davidson, give me your thoughts. How did they accomplish this result? I think we'll chalk this one up to a deft touch on the brake pedal. That's allowed them to challenge down the inside into the braking zones, and ultimately, if you do that often enough, you end up winning the race. It was great to watch as well though, wasn't it? Forget strategy, forget tyre management. Who doesn't love a good old-fashioned scrap? And I can see now the drivers are making their way out. We need Red Bull fighting at the front. They do an incredible amount for Formula One. And that's another winner's trophy heading back to Milton Keynes. Yes! På toppen! Mitt andre seier på rad! Og Hamilton kom på tredje. Så betyr at jeg sniker meg inn på ham i sammenhenget ganske mye, kanskje? Eller? Hva er forskjell mellom 25 og 5? Ok, det er 10 poengs forskjell, ja. Yes! En strålende seier for meg. Jeg har blitt valgt som the driver of the day. Som dere kan se, så har jeg steket meg inn på Hamilton med bare 10 poeng! Så nå skiller det seg bare 3 poeng mellom oss to! Og så er det de to Ferrari-ene, Bottas og Daniel Hakkiel.
Ok, jeg må sitte på konstruktørmesterskapet. Ja, ja, Red Bull har gått forbi Ferrari. Det ligger bare 12 poeng bak Mercedes. Så kanskje Red Bull også vinner konstruktørmesterskapet. Det er en sjanse for det, egentlig. Det er en sjanse for at Red Bull også vinner konstruktørmesterskapet. Amazing performance out there. You must be really happy. How are you feeling after that win? You really cut your way through the field today. What was your strategy? You must be thrilled to be up on the podium. Do you think that your close rivalry has helped you out this season? Appreciate your time. Så du det, eller? Det blir på deg med Red Bull-drakta. Det er jo med min hjelm. Kanskje Daniel har stjerna hjelmen min? Nei, det tror jeg ikke. Jeg stod i intervjuet. Ja, ja. Kanskje vi har byttet hjelm, kanskje? Da vant jeg mot... Det var seng mot Daniel for tredje gang. Det er bra. Å, herregud, over 1000 ressurspoeng på det hele løpet her. Yeah, fullført Team Gal. Oh, yeah. Fantastic podium. Well done. Keep pushing like this for the rest of the season. Jep, det skal jeg gjøre. Ok, nå... Team Gal. Well done. That should get the team a nice boost to their development. And it won't hurt when it comes to your next contract review either. Ja, skal vi se denne researcha, også den. Ok, jeg får ta en titt her. Den er godt i gang, den skal være klar til neste løp. Den er grei, og... Det ser ikke så ille ut det her da. Men det jeg skal researcha nå, det er nemlig rear floor under tray. Ja, det koster 100 000, men ja, ja, det er greit. Da har jeg nok til overs da. Og den skal være ferdig til... Hæ? Oi, den skal være ferdig til siste løpet. Ok, ok, det er greit, det er greit. Ja, ja, jeg er skikkelig OP når det gjelder powertrain da. Ok, det var... USAs Grand Prix. Neste løp, det er i Mexikos Grand Prix. Da... Da sier jeg bare tusen takk for at du så på denne episoden av F1 2018 Career Mode. Så ses vi til en ny video snart. Ha det bra. Trykk gjerne like og abonner. Tonight.